Hei, god dag. For å lage en frekvenstabell må dere åpne Excel, sånn. Og så skrive øverst på venstre side hva dere ønsker å undersøke. For eksempel lage du for trekker, sånn. Og dere ser det går over to kolonner. Så hvis jeg trykker på øverst, og så jeg drar til høyre, kan jeg gjøre kolonnen bredere. Og så skal jeg skrive under laget du foretrekker noen forslag, for eksempel Manchester. Sorry, Manchester United. Manchester City, Liverpool, Chelsea, Villa, for eksempel. På høyre side skriver jeg frekvens. Det står for antall. Ok? Og så kan jeg markere hele tabellen. Trykke på tegning som viser ruter. Der. Og så velge alle kantlinjer. Sånn. Og for eksempel, etter at jeg spør folk, fikk jeg vite av fire likte Manchester United. Manchester City var det tre. Liverpool var det fem. Chelsea var det to. Og Aston Villa var det én. Jeg skal midtstille den høyre kolonnen. Sånn. Midtstill. Og så skal jeg markere de to øverste rad. For det er øverste rad i disse to cellene. Og så skal jeg legge farge. For eksempel grønn. Og så disse to cellene skal jeg markere og sette i fett karakter. Da har jeg laget min frekvenstabell. For å lage diagrammet ut ifra tabellen, markerer jeg hele tabellen. Jeg går til Sett inn, trykker på diagram og anbefalt. Og så jeg skal velge den som har stolpediagram, der stolpene er loddrette. Så jeg trykker på den. Og da jeg får den. Nå jeg må forandre titlen. Og da jeg skriver lager person fotballag. Fotballag personer for trekker. Og så jeg trykker på diagrammet igjen. Og så jeg må sørge at det står her diagram, øverst til høyre, og så jeg trykker på plusselementer, og så jeg skal velge de to aksene. Så først primært. Der, jeg gjør det igjen. Jeg trykker på den. Diagram, elementer. Nei, beklager. Aksetitler, primært. Det var aksetitler. Aksetitler igjen, og så loddrett. Jeg trykker på disse, og så jeg skal velge at det som er vannrett er fotballag, og det som er vannrett det er antall. Ok, da er jeg ferdig. Tusen takk.